2015 ble Rjukan Notodden industriarv skrevet inn på UNESCOs prestisjefulle verdensarvliste. Vår lokale verdensarv er fundamentert på fire pilarer: kraftanleggene, fabrikkområdene, transportåra og det vi kaller company towns, byene Rjukan og Notodden. Og det hele handler om, det er produksjonen av kunstgjødsel til en verden som sto på randen av en hungersnødkatastrofe på starten av 1900-tallet. I denne utstillingen forteller vi om Birkeland og Eides aller første møte i 1903. Rett her borte har vi en fin animasjonsfilm som viser selve Birkeland-Eide-prosessen. Nå er vi på Mel, og dette var et sentrum for transporten som industrien på Rjukan var avhengig av. Var den utstyrt med dampmaskin, eller? Ja, den går på damp. Okay. Transportåra den ble i utgangspunktet anlagt for å være i stand til å bygge Rjukan, både industrien og byen. Men så ble den tatt i bruk som transportåre i etterkant. Råvarer ble frakta til, og ferdig produkt ble frakta ut. Først med jernbane, så på Tinsjøferien over Tinsjøen, og så på jernbanen til Notodden. Dette er selve maskinhallen på Vemork, hjertet i Rjukan Notodden industriarv. Når dette stod ferdig i 1911, så var det verdens største kraftverk. Og da gikk strømmen herfra ut i et bygg ved siden av, hydrogenfabrikken. Og det var da i kjelleren at tungtvannsproduksjonen fant sted. Velkommen til Rjukan Avmeny. Takk for det. Vær så god, stig på. Takk. Rjukan Avmeny er den tidligere administrasjonsboligen til Hydro. Hos oss på Admini så kan du bo som de kongelige. Ja, det har vært en fantastisk dag. Ja, jeg synes det var veldig lærerikt. Ja, vi kommer fra Tønsberg, og det å komme til Rjukan, det er ikke så veldig lang vei da. Og veldig koselig, og særlig da når vi har hatt så fint vær. Jeg vil absolutt anbefale denne turen. Det var veldig fin guiding både nede i Notodden og på Vemork.